I denne delen skal vi snakke om hvordan automodusfunksjonen startes opp og brukes. Husk at vi anbefaler at du har minimum av 7 dager med manuell bruk av pumpen før du starter automodus. I status for automodus vil du hele tiden kunne følge med og få informasjon om hva du trenger å gjøre for å gå inn i automodus. Hvis det spørsmålstegn står oppført, betyr det at et tiltak må utføres for å sette pumpen i automodus. Hvis det er prikker som vises, betyr det at du må vente og at ingen tiltak er nødvendig på nåværende tidspunkt. Og hvis et grønt hakemerke vises, betyr det at dette elementet er klart og at du ikke trenger å gjøre noe her. Når du skal starte automodus, sjekker du status for automodus før du går i gang. Det gjør du i hovedmenyen under status og velger status for automodus. I denne listen kan du se at automodus er slått av. Så det første du må gjøre er å slå automodus på. Vi kan også sjekke om andre ting mangler. Men i dette tilfellet er det bare automodus som er slått av, som må gjøres noe med. Vi går tilbake til hovedmenyen. Vi går ned på valg og åpner SmartGuard. Velger automodus og setter den til på. Deretter lagres valget. Pumpen vil deretter be deg om å sjekke status for automodus for å se om det er andre ting som mangler for å komme i gang. Vi går tilbake til status. Status for automodus. Og ser at et blodsukker er nødvendig for å starte automodus. Vi sjekker om det er noe annet, men finner at det er bare blodsukkeret som skal til for å starte. Vi går tilbake igjen til menyen og velger angi blodsukker og legger det inn enten manuelt eller ved hjelp av Contour Next Link 2.4. Lagrer. Pumpen spør nå om vi vil kalibrere, og vi kan gjerne velge ja. Du vil nå se at pumpen kalibrerer sensorverdien. Samtidig har det blå skjoldet kommet frem i displayet, som gir deg en pekepinn på at pumpen nå er i automodus. Når pumpen nå er i automodus, vil pumpens mål være 6,7. Hvis du midlertidig ønsker å endre dette fordi at du skal være fysisk aktiv, eller for eksempel kjøre bil, kan du endre midlertidig ved å gå til hovedmenyen og velge midlertidig mål. Du setter varigheten og starter. Du får beskjed om at midlertidig mål er startet, og den grønne banneren vil lyse over pumpens display og si noe om hvor lang tid er tilbake av det midlertidige målet. Ønsker du å avslutte før tiden, går du inn igjen i hovedmenyen og avbryter midlertidig mål. Og velger avbryt midlertidig mål en gang til. Og du får beskjed om at det midlertidige målet er avsluttet og det grønne banneret er borte fra pumpens display. For at pumpen skal ha kunnskap hele tiden over det totale insulinforbruket ditt, anbefaler vi at du stopper pumpen din når du frakobler den over tid. For å stoppe pumpen går du til hovedmenyen. Du velger stopp tilførsel og bekrefter med ja. Skjoldet blir rødt og pumpen markerer med en rød banner over displayet at tilførsel er stoppet. Når du er klar til å koble pumpen på igjen,
og sette i gang igjen insulintilførsel, velger du å åpne hovedmenyen og gjenoppta tilførsel. Du bekrefter med ja.